Jeg vokste opp på familiegården Eikram. Her er familien min lange tradisjoner, og jeg selv valgte å bosette meg her. For oss her i bygda var det spennende da det ble bestemt at Ormen Langefeltet skulle ilandføres akkurat her, nesten vegg i vegg med vår lille bygd. Og når jeg ser tilbake, så tar det et eventyr som jeg har fått være med på. For meg er det spesielt fint å se hvor mange positive ringvirkninger Nyhamna har fått, både for meg og for mange rundt meg siden åpningen i 2007. Ormen Lange ble funnet i 1997. I 2007 så startet vi drift, den gang med 3 brønner. Vi gikk videre med 1 gang, og siden har vi boret mange flere brønner og installert nytt utstyr til havs. Det krever kompetanse, innsikt og samarbeid med dyktige leverandører for å få til noe slikt. Men heldigvis har vi hatt de beste med oss hele veien. Vi har et fantastisk team her på Nyhamna. Gjennom disse årene her så har vi bygd opp en veldig kompetent og dyktig stab som står på hver eneste dag på tvers av alle disipliner. Og med det så sørger jeg for at engelskmennene får sin daglige kopp te. I 2013 gikk startskuddet for prosjektet som gjør Nyhamna til et gassknutepunkt. Anlegget utvides for å ta imot gass fra Polarled, en rørledning som går 480 km nordover i Norskehavet. Nok en gang forandres Nyhamna, nå med 22 000 tonn med nytt utstyr som fraktes inn sjøveien. Nyhamna har vært og vil fortsatt være et anlegg i verdensklasse. Vi er utrolig stolte over det vi har klart å levere de første 10 årene, og vi er klart til å levere i 10 årene som kommer.